Da er vi i Skjermveien barnehage på barnehageinspeksjon, faktisk. Det ser litt spesielt ut. Da har jeg sett det før. At folk står og lurkiker og inspiserer. Ikke kjør det dårlig i den barnehagen her, nei. Ikke helt bra det der, da. Å, krucifiks. Terningkast 85. 70. Hvem er det som kan ringe her nå? Så her er Akebakken han Espen Ryan snakket om, så det var så bra. Litt mer sånn, skal vi si, gamler stil. Et juv. Her var det sånn krucifiks. Terningkast fra 1 til 100 på den her, da. Ja, kanskje 65 her, da. Jeg gir følgende terningkast til Selsbakkhøgda barnehage. Wait for it. 60. Det var jo en artig liten ting. Heia! Halsetrena barnehage. Og her har de sånn polstra bakke, det likte vi. Og så sånn indianer... Hva heter det der, Siri? Totem på det. Ikke totem. Totem på det, da. Det var jo spesielt krucifiks, da. CDA, jeg tror jeg. Så det er ikke en nedlagt bensinstasjon her, da. Nå når jeg til at det her er Jotunheimen, ja. Vi har med seg dyr og sånt. Muligheter for å bli fotballspiller i verdensklasse. Jeg gir det samme som Skjermveien. Samme som Skjermveien, og det var... 70. Det er en mann ute og går med hunden sin, da. Jeg gir barnehagen her 85, og så jeg klarer ikke å skille den fra Skjermveien. Se. Altså... Det synes jeg er noe rart. Jeg synes jeg skal kaste skoene her. Nå må jeg faktisk trekke fram Petter Moen Nilsen. Du var veldig sint, var du? Jeg skal kaste dem når jeg kommer. Jeg minner om mer om en sånn brakke på statsbygdsskole. Oi, oi. Veldig ryddig. Ja, ikke verst. Bra innvendig. Det er indre som teller, det er mange som sier. Det er ytre teller litt, da. Hva er greia med Buåsen kirkebarnehage? De bygger på kristne verdier. Ja, det er greit legeapparat der, da. Her er liksom Stalin, da. Noahs ark. Buåsen kirkebarnehage. 68. 71. Åh. Der har vi vært. Der skal vi. Kult, altså. Jeg frisset faktisk at det var en annen vei til barnehagen. Solvangen barnehage. Skal vi forrøse snart. Her har vi barnevognparken. Bollongar. Svak 50 på terningen. 65. Endelig. Ja, men vær så god. Da delt altså Halsetreina og Skjermveien førsteplassen. Hadde ikke vært vel at Halsetreina blir trekt et halvt poeng på grunn av tilkomst fra HM-søkta. Dermed vinner altså Skjermveien. Martin, da skal jeg bare informere deg om at det ble Skjermveien som gikk av med... Er det sant? Som gikk av med seieren. Så da søker vi der. Da får skoen i søpla.